Rettsak mot moren din. Rettsak mot moren din. Ida. Nei. Retten er satt. I dag skal vi behandle rettssaken mot Vladimir Putin, som er tiltalt for mishandling av den russiske grunnloven. Juryen er hele Russlands befolkning, så det er dere som bestemmer om han er skyld eller ikke. Men først må vi ta opp nasjonalia. Navn og etternavn? Vladimir Putin. Yrke? Nei. President. Folkevalg. Inntekter formue. Da skal vi gi ordet til den fornærmede, og før du avgir en forklaring, så må du avgi en forsikring. Hvis du forsikrer og forteller ren og skjær sannhet og ikke legger skyld på noe, så gjentar du etter meg. Det forsikrer jeg på ære og samvittighet. Det forsikrer jeg på ære og samvittighet. Da kan du forklare deg fritt. Du! Du! Du har mishandlet meg grovt! Se for eksempel på paragraf 29, ytringsfrihet. Du arresterer jo alle journalistene som er uenige med politikken din. Og det er ikke lenger fri medier her i landet. Nyhet. Løgn. Hva med paragraf 31? Retten til fredelige forsamlinger? Alle fredelige demonstrasjoner i landet blir jo slått ned på. Hva sier du? Nei, bare tull. Hva med paragraf 19? At alle skal være like for loven. Alle skal ha rett til rettferdige domstoler. Jeg skjønner du straffen? Nei. Hva med paragraf 22? At... Alle skal ha rett til privatlivets fred og frihet. Tenk på alle de arrestasjonene som skjer i landet nå. Alle raidene. Skjønner du kanskje? Nei, løgn. Men hva med paragraf 20 da? Rett til liv? Tenk på alle de motstanderne dine som du har forsøkt drept eller har drept. Tenk på Anna Politkovskaya. Tenk på Boris Nemtsov! Tenk på Boris og Julia Skripal! Vladimir Karamursa! Tenk på Alexei Navalny da! Hva sier du om dette? Det du må forstå er at dette er vestlige provokasjoner. Det kan jo stemme på en måte, for han er veldig troverdig. Vesten blander jo seg i alt, ikke sant? Nei. Er det mulig? Er det mulig? Se hva du har gjort med meg! Se hvor styg jeg har blitt! Jeg er nesten ugjenkjennelig! At du måtte så gjøre så mange endringer i grunnloven! At da nå står det at Gud er så viktig for oss! Hvordan kan Russland være et sekulært land når det står noe om Gud der? Og hva med familie? Må det virkelig stå i grunnloven at... Ekteskap er en union mellom en mann og en kvinne. Hva har det med grunnloven å gjøre? Du har også utvidet presidentens mandat. Du blander jo deg i rettssystemet. Du blander jo deg i regionale forsamlinger. Hva med det? Ja, jeg er jo presidenten. Ja, du er president, men... Du har også utvidet presidentperioden din. Det er uhørt! Tenk at du skal sitte som president helt fram til 2036! Folket ditt trenger ikke enda en tær! Forræder! Jeg vet det! Rolig! Rolig! Orden! Saken nå er krystallklar. Altså, han erkjenner ikke straffskyld.
han er farlig for samfunnet. Men hva sier juryen? Er han skyldig eller ikke skyldig? Er han skyldig? Skyldig! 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 Da skal Putin dømmes til livslang forvaring og evig gjemsel. Fullfør dommen nå! Россия будет свободной! Россия будет свободной! Russia will be free! Russia will be free! Russia will be free! Russia will be free! Woo! Freedom to political prisoners! Freedom to political prisoners! Freedom to political prisoners! Freedom to political prisoners! Tusen takk for dere! Tusen takk for oss!